Hei, ja. Nå er det veldig lenge siden jeg har hatt videoblogg på bloggen min, og dette blir altså den første videobloggen på den nye bloggen, som er marithjamie.blogg.no. Det har egentlig gått mye bedre enn forventa med den nye bloggen. Og så tenkte jeg at jeg skulle stille dere bloggere og bloggledere et spørsmål. Og det er det at er det noe jeg kan blogge mer om eller mindre om? Og rett og slett generelle ting for å forbedre bloggen. Så er det veldig fint om dere kunne lagt igjen en kommentar på det i kommentarfeltet. Så håper jeg at jeg kommer, eller jeg håper ikke, eller jeg veit at jeg skal lage flere bloggvideoer framover og sånne ting. Så ja, kanskje jeg legger ut en videoblogg senere i kveld hvis jeg har noen ideer om hva jeg kan videoblogge om. Så hei da!